Ut mot gjerdet. Hva sier du da, Cecilie? Hem, ja. Ikke styr henne til meg. Ut med dere. Der kom en hest. Nei, ri henne ut her, så ri henne den veien der. Nei. Hem, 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 hem. Slapp av, løse tøylet, Cecilie. Og ut til gjerdet. Ut til gjerdet, Cecilie. Sånn, ja. Og rundt, sånn. Og beinet ditt, da. Sånn, ja. Og så styr henne inn her. Bra, Galanti, kom. Kom. Kom da. Galanti, kom. Flink du er, Cecilie. Cecilie. Oi.